Jeg heter Frida, og i videoen her skal jeg vise dere hvordan man kan programmere et bilspill på Microbritten. Målet med spillet er å unngå frontkollisjon med motgående trafikk, og jo lengre du holder deg på veien uten å krasje, jo høyere score får du på slutten av spillet. For å lage spillet trenger dere blokker fra bilspillpakken. I beskrivelsen av videoen ligger linken til denne nettsida. Hvis dere trykker rediger, vil det åpne seg en editor der dere har tilgang til bilspillpakken. Her har jeg brukt det som forklares i Martins video om PXT-pakka til å kode funksjoner dere kan bruke til å sette sammen et bilspill i blokkeditoren. Vi vil at trafikken skal flytte seg hvert halve sekund. For at trafikken skal flytte seg et halvt sekund etter oppstart, kan vi lage en del av programmet i ramma «Kjør i bakgrunn», som har som oppgave å gi beskjed til resten av programmet hver gang et halvt sekund har passert. Det programmerer vi ved å først vente 500 millisekunder, og så sette en variabel «trafikk skal flyttes» til sann. For at det skal skje hele tida, plasserer vi koden i en gjenta hvis sann-ramme. For at programmet skal reagere på endring av variabelen «trafikk skal flyttes», må vi lage en hvis-test som undersøker om trafikk skal flyttes er sann eller ikke. Hvis det er sant, flytter vi trafikken, og setter trafikk skal flyttes til usann når jobben er gjort. Simulatoren fungerer nå som den skal, men hvis vi laster koden over på Microbritten, ser vi at trafikken slett ikke flytter på seg. Det er et bevis på at simulatoren og Microbritten ikke er helt lik. Microbritten kan i motsetning til nettsida bare kjøre ett program av gangen. Men heldigvis kan Microbritten klare å kjøre 2 rammer på en gang, ved å hurtig bytte frem og tilbake på hvilket program som får kjøre på prosessoren. Problemet er at Microbritten vil nekte å bytte så lenge den er midt i en kodeblokk. De eneste tidspunktene den vil bytte mellom ulik kode, er dersom den får beskjed om å ta en pause i koden den kjører. For at prosessoren skal begynne å kjøre koden i kjør i bakgrunn, vil vi legge til en ørliten pause i for alltid-løkka, akkurat nok til at den tillater programmet i kjør i bakgrunn til å kjøre. Vi ser nå også på Microbritten at det genereres tilfeldig trafikk, som forskyves nedover hvert halve sekund. For å lage bilen man styrer nederst på skjermen, må man bruke blokka initialiserer bil helt i begynnelsen av programmet. Da ser du på simulatoren at det kommer opp en bil på skjermen. Man kan bruke blokkene kjør til høyre og kjør til venstre for å flytte bilen fram og tilbake. Vi ønsker at dersom knapp A trykkes inn, skal bilen kjøres mot venstre, og hvis knapp B trykkes inn, skal den kjøres mot høyre. Det gjør vi med 2 hvis-setninger i forhold til løkken. Vi må også undersøke om bilen har kollidert, og i så fall vil vi at det skal blinke et spøkelse på skjermen, og at scoren skal lagres på Microbritten. Blokka avslutt spill og lagre score vil få simulatoren til å krasje. Men hvis du laster programmet ned på Microbritten, skal spillet fungere likevel. Fordi det er en ting Microbritten klarer som simulatoren ikke klarer, og det er å lagre informasjon mens den er avskrudd. Tusen takk for at du så på. Still gjerne spørsmål i kommentarfeltet hvis det er noe du lurer på.